Hallo alle sammen, det Matboksen her, og i dag skal vi spille Tom Nash Life for Nintendo 3DS. Så, la oss gå inn i spillet. Ok, så vi inne i spillet, eller ikke helt ennå da, vi gjør noen få ting først. Så, la oss sette the date and time, 12.11.2017, det stemmer. 7.07, ja, det stemmer jo for så vidt det også, så da sier vi ok til den. Ja da, alt stemmer her, bra. Ok, jeg skal prøve å oversette dette her. Det er ikke så lett. Eller, jeg klarer å skjønne det på engelsk, men å oversette samtidig som jeg leser, det er ikke så lett. Men la oss prøve. En del av paradis som ligger i midten av en vakker sjø. Og nå er dette stedet bare ditt. Det trenger bare et navn. Jeg skal kalle dette Matboks Island. Fordi jeg en matboks, kan dere ikke se det, så klart. Og derfor trenger vi et sted hver vi hører hjemme. Og vi hører hjemme på Matboks Island. Fantastisk navn, sier han. Du er den nye eier av Matboks Island. Island er øy, hvis jeg ikke husker det. Nå kan din lookalike, som er min dobbeltgjenger, starte et nytt liv på øya som den første offisielle øyboeren. Ok. Men først, la oss lage en Mi, som ser helt lik ut som deg. Ja, det alltid lett. Ok, jeg må faktisk lage en ny her, fordi at alle mine har jeg på den andre DS'en min. Dette er en sånn DS som jeg har rekord med, og der har jeg ikke akkurat laget noen, så da må vi bare lage en da. Og jeg er gutt. Ok. Lag en look. Velg å justere features, hva enn det er på norsk. Jeg vet hva det er, men jeg klarer ikke å forklare det. Ja. Som du ser, som du vil. Trykk på ikonene på venstre for å velge de forskjellige tingene. Ok, ja ja. Det er ikke så viktig akkurat hva som står her. Ok, jeg kommer snart tilbake. Ok, jeg bare ser sånn ut. Det er omtrent sånn som ser ut på de andre. Men vi går med det. Ok, vær så snill og fyll ut denne formen. Hva er den der? Skriv navnet ditt, bursdagen og andre informasjoner som man trenger. Ok, jeg heter... Jeg heter Matboksen da, men jeg kan jo hete Tommy her da. Da heter vi det. Tommy Matboksen, Matboksen kan hete. Sånn, kallenavnet mitt... Ja, det kan jo kanskje være Matboks da. Matboksen. Jeg tror jeg har det som kallenavn faktisk. Da vil de andre mine... Mat, det var ikke riktig. Da vil de andre mine, som bor på øya, kalle meg for det. Bursdag, ja bursdag der og da, 29.4.1993. Favorittfargen min er oransje, kanskje? Jeg pleier i hvert fall å gå for oransje, jeg liker også andre farger. Likte veldig godt grønn før, men akkurat nå så er det mest oransje du går i. Ok, da går vi videre. Gi min din en stemme. Du kan velge mellom noen forhåndsbestemte, eller en tilfeldig en, eller bare lage en selv. Og det kommer jeg til å gjøre. Jeg prater å velge custom. Jeg må bare skru opp lyden litt nå mens jeg hører. Ok, jeg tror jeg bare går for den her. Det er ikke så lett, men høres ikke ut med meg sikkert. Men jeg tar den for det. Så da går vi videre. Trykk på OK. Og så går vi til gi min din en personlighet. Til sist, gi min din en karakter ved å velge en boks fra hver av kategoriene. Trykk på confirm når du er ferdig. Ok, energi. Ja, jeg vil midt på tre vil jeg si. Speech, midt på tre der også. Litt mer midt på tre der. Facial expressions, ja, når jeg er for meg selv så lager jeg veldig masse rare expressions, så jeg kan ta på ganske variert egentlig. For å si sånn, seriøst, jeg vil si jeg er noe i midten, kanskje? Normalt, jeg føler at jeg er ganske unik egentlig, faktisk, selv om det kanskje ikke ser sånn ut. Så, vet dere, vi går for den, se hva som skjer. Ok, jeg er energetic charmer, som vil si en energisk
charmerer eller noe sånt. Ja da, en populær person, ja jøss, som alltid... Ja, alltid glad og har det gøy. But secretly has to... Ja, ting og tang, la oss gå videre, la oss starte spillet. Endelig, folkens, så skal vi inn i spillet. Du lagde din dobbeltgjenger. Matboksen vil elske å leve her på Matboksøya. Matboksens leilighet... Nei, ja, leilighetbygning. Ja, la oss kalle det blokk. Har akkurat blitt ferdig, eller ferdigbygd. La oss ha en titt. La oss gå inn og se. Der meg! Ser du meg? Der! Der faktisk, der jeg. La oss se hvordan matboksen har det i sitt nye sted. Trykk enter for å gå inn. Det ser ut som jeg trøblet. La oss se hva det jeg lurer på. Jeg vet, det merkelig det, jeg ser helt lik ut. Du kan gjøre ting med en Mi når du i rommet dens. Trykk på tekstbobla for å høre hva han har å si. Vel, la oss gjøre det. Du er sulten, ja. Det faktisk også veldig bra samstemt der, altså. Matboksen vil ha noe å spise. La oss gå og shoppe. Da gjør vi det. Vi åpner på et nytt sted, dere. Ser du det? Supermarkedet nå åpent. La oss se og kjøpe noe du tror matboksen vil like. For skjønner han noe jeg liker, da. Siden at jeg matboksen, så den burde ha noe jeg liker der. Og så burde jeg like det. Matboksen burde like det jeg liker, ikke sant? Det litt av hvert her. Nå har potetgull, fish and chips, skjelle, pizza og te. Pizza hørtes egentlig veldig godt akkurat når jeg kjøper en pizza. Da går vi tilbake til matboksen og ser om han vil like den. Fant du noe? Fantastisk! La oss si det til matboksen. Det høres litt rart ut å si matboksen, men det går greit. Leilighet... Nei. Åja, the apartment window icons show... Ok. Ja, du kan se på vinduene her, om de har noen problemer eller ikke. Hvis det en sånn svart boble der, så har de noe de lurer på, eller de sulten eller noe. Vi kommer også til å se nye ting etter hvert, så jeg snakker om det når vi først ser det. La oss gå inn. God kveld! Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg vet, det derfor jeg har kjøpt mat, vet du. Du kan nå bruke presang-ikonet. Trykk på dette ikonet når du skal gi noe til en Mi. Da gjør vi det. Og så går vi og finner du der maten her, og det ikke middag tydeligvis, det vist en lunsj eller noe sånt. Så da gir vi meg selv en pizza. Bruk stylusen for å gli tingen foran matboksen for å gi den tingen. Sånn. Det så ut som jeg likte det veldig godt. Og det fristet noe sinnssykt med pizza akkurat nå. Jeg veldig sulten egentlig. Jeg spiste i sted, men begynner å bli sulten allerede. Ved å løse Mi sine problemer, så øker det gladheten deres eller lykken deres. Noe vil kanskje skje hvis du får den høyt nok opp. Hver Mi har forskjellige ting de liker og ikke liker, og lykken deres går opp avhengig av hva du gir dem. Prøv å finne hva hver Mi liker mest. Det virker ikke lett å oversette mens jeg snakker og leser, faktisk. Jeg prøver mitt beste. Hva lurer du på nå, da? Å nei, matboksen har kanskje et problem. La oss se hva det Det hadde ikke det. Han trenger flere folk på øya. Han alene. Matboksen ensom og trenger en venn. La oss lage en Mi som en dobbeltgjenger av en venn eller noen i familien din. Da gjør vi det. Ok, da har jeg laget en til Mi. Som heter Marte. Marte Lunchbox heter henne.
Hun ble en easygoing dreamer som en lettgående drømmer, hva enn det jeg vil si. Så la oss se hvordan leiligheten henne ser ut. Ser sikkert veldig liten ut ennå. Kult. Det flyttet noen inn på øya våre. La oss se. Du løste et problem, så min lykke gikk opp. Fordi lykken gikk opp, fikk også du noen penger. Så hvis man gjør mine glade, så får man penger. Så det bra. Du kan bruke penger for å kjøpe mat, klær og ting for å holde øyeboerne dine glade. Jo gladere de jo mer penger får du. Ja, vi får ta oss og introdusere oss selv. Skal vi ikke det? Her Marte Lunchbox, også kalt Melody for nickname. For hun har litt problemer med å uttale norske navn. Og hun kaller seg for Melody på engelsk, så da gjør vi det. Matboksen og Melody? Matboksen og Marte er nå venner. Som du kan se, Mier kan møtes på egen hånd, snakke og til og med bli venner. Hver Mi har forskjellige personligheter. Noen går bedre ihop med andre enn andre. La oss se hvordan disse to mines personligheter samhandler. Ok, det var det beste ordet jeg kom på. Det ser ut som vi i hver vår bunker i hvert fall. Personligheter delt opp i fire grupper. De fire gruppene også delt opp i fire, som gjør det mulig å ha 16 forskjellige personligheter. Trykk på de forskjellige personligheter for å se hvor forskjellige de Altså her kan du se det litt forskjellig hvis dere har lyst. Dere får bare pause videoen hvis dere har lyst til å lese hva som står her. Det i hvert fall trykt på begge to. Se over de daglige livene for din dobbeltenger og andre øyeboere ved å hjelpe dem å løse problemene deres. Men det så mye mer til Tomodachi Life. Lag flere øyeboere for å åpne opp nye steder på øya. Se, trykk på byggestedene for å se hvordan du gjør det. Mens forhold utvikler seg, kan noen også bli til et par. Og eventuelt kan det til og med bli bryllup. En dag kan en gift par til og med få en baby. Hva ville skje hvis din dobbeltinger hadde en baby? Vel, jeg ikke klar for det, for å si det sånn. Men, vi kan jo bare imagine hvordan det ville vært, så la oss gjøre det. Så gøy. Ja vel. Vil ikke det være en overraskelse? Hvem vet hva babyen vil være som? Det er morsomt å spekulere på akkurat hva som kan skje. Hvordan vil babyen se ut? Hvilken type person vil den være? En dag kanskje du finner ut. Til slutt, du burde vite hvordan du lagrer spillet ditt. Trykk på lagre-ikonet i bånd av høyre hjørne. Husk å alltid lagre før du ferdig med å spille. Oi, der mistet jeg pennen min. Der jeg fant den igjen. Tenk på alle folkene du kjenner som kunne hatt dobbeltgjengere på matboksøya. Bare se for deg hvor gøy det vil være å se på livene deres vokse i nye og interessante veier. Da ser det ut som faktisk vi ble ferdig med tutorialen, ja, så å si da. Og det faktisk nyhetssending, så la oss se på den. Ok, det var vår første nyhetssending.
La oss lagre, fordi vi har aldri gjort det før. Eller kan lagre etter videoen, sånn tilfelle skjer noe med videoen. Og så lagre oss med start på nytt, og det litt teit egentlig da. Det gidder jeg ikke. Så derfor. Derfor. Vet du hva? Jeg tror faktisk jeg skal stoppe det her. Så det ikke blir alt for lang. Jeg vet ikke hvor lang videoen blir, men jeg har vist rekordet for 20 eller annet minutter. Men jeg kommer til å kutte ut litt av den med lagerperson og sånn. Hvis dere har lyst til å ha en person på øynene min, så er det bare å si fra. Så kan jeg gjerne lage noen, for jeg trenger jo folk her. Ellers så blir det skjer hvis jeg bare har to folk her, jeg er mange, ikke sant? Så hvis dere har lyst til å være med, bare skriv litt om hvordan du eventuelt vil se ut, hvilken personlighet du vil ha og sånn, og så navn og så videre, og farge og sånn, så kan jeg lage dere, så kan dere bli med på øya mi, og så kan ting skje. Ok, men da ser jeg dere senere. Matboksen, stikker av! Dere ser meg ikke!